Yo people, hei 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 skal dere alle være. Hei hei hei, velkommen skal dere alle være i hvert fall. I dag så kommer jeg nydusjet ut fra dusjen, åpenbart. Det er ofte det man gjør fra en dusj. Men vi er også tilbake med en fresh episode fra Mission Martin Reloaded. Med spesifikt episode nummer 7. Og i dag så skal det skje saker og ting. Vi har oppgradert fra 84-kortet til Ødegård til 85-kortet, som har en oppgradert weak foot også, fra 2 til 3. Og jeg har planer om å oppgradere til 87 allerede. Det er mest sannsynligvis et helt absurd mål, fordi jeg tror ikke det kommer å skje. Men hvis vi oppdaterer en liste her fra forrige episode, da vi spilte en haug med matcher, så ser det helt vilt ut. Yes, det stemmer. Vi har skort en direkte frispark med Ødegård etter vakkert et sådan. Vi har oppgradert til hans 85 rangerte kort, og sitter nå på 24 scoringer og 13 assist. Det vil si at det mangler 6 scoringer og 2 assist før den misjonen også er fullført. Det her var laget vi avsluttet på i forrige episode, og nå skal det oppgraderes brutalt etter 7 pluss oppgraderinger. Det er grunnet et enkelt faktum, og det er at vi fikk 3 scoringer, altså et hat-trick i forrige episode. Det resulterer i 6 pluss poeng, samt en seier, noe som legger på 1 til, og da er vi oppe på 7 poeng. Ja, vi bare ser på laget vi. Og her har vi det, folkens. Det er mye som har skjedd, og det er ikke så mye som har skjedd med startoppstillingen, for der er vi ganske maks allerede. Vi har faktisk downgradet en Desai til Luis Felipe, har gjort det veldig bra for meg i draft, og så har vi også bumpet opp Alisson 2 hakk fra hans nominee til hans faktiske team of the year, så vi skipper da tieren mellom, som er Icon. Så de to totalt, 1 pluss oppgradering, og da gjenstår det kun å oppgradere de sølvspillere som vi har på benken. Da er det 3 pluss opp til en Ben Yedder, og 3 pluss opp til en Werner. Så totalt sett, 7 pluss poeng er brukt, og vi har fått noen gode supersubs. Ben Yedder og Werner, Player of the Month, er jo to veldig OP-spillere fra to veldig populære ligaer, som kan linkes opp med så mangt, men de funker veldig bra for min del som supersubs. Frispark ble altså fullført i forrige episode, så hei, 100 koppakke. Shapeshifters-kort er nå ute, og kan vi få en av de? Nei, det kan vi ikke. Vi kan heller ikke få en walkout. Det er jo megaskuff. Blir det en Sokratis, eller blir det en Magnus? Det blir en Sokratis der, altså. Ja, nei, det var jo ikke det vi håpet på fra den pakka, og er forholdsvis ubrukelig, så sorry Sokratis, sånn er det bare. For å oppgradere det 85-rangerte kortet her til at Prime-utgave i 87, så har vi ikke så alt for mye igjen. Vi har noen objektivs, og det involverer mye assist og mye scoringer i separate seire da i Division Rivals, og det skal vi prøve på i dag. Etter beste evne, vel, Marke, for det er veldig mange mål vi må score. Ok, noen Future Stars, noen Icons, det ene og det andre. Nå er vi på et stadion der vi er selvsikre når vi går inn i matcher. Her kommer Diaby i rungende fart. Hva er planen her da? Skal du legge ut? Ja, ok, ja, det er sånn vi starter, ja. Men ok, jeg vrir om planen. I dag skal vi prøve å fullføre de resterende missions da. Det vil si at vi skal score resten av målet, og vi skal også... Rett fra en banadel. Det er det vi skal prøve på nå. Starte der, prøve å gå. Det er vanskelig, for det er en ganske etablert spiller jeg spiller mot her nå. Føles det som i hvert fall. Men hvis vi kan få til det, så kan vi liksom bare grinde for å få resten av de objektivene som er fullført. For da har vi fullført resten uansett. Ok, Ødegård, skal vi se her nå. Ja, ja. De Jong er en liten pain in the ass, altså. Han er det. Men der er du god, Ødegård. Der er du veldig god. Skal vi se, vi bare kjører på. Vi bare kjører på der nesten. Ok, vom. Å, se på Ødegård, det her er reit fra en banadel. Ja, nå er du i gang, nå er du i gang, nå er du i gang. Du er litt for i gang, du er litt for hisse på grøten, bro. Ok, Ødegård hjem over midtbanen. Pent, skal vi se her nå. Prøver å jobbe oss innover. Det er jo ikke lett. Han er en klegg, han er en godeste De Jong. Ok, kjør da, Ødegård, kjør da, kjør da. Ødegård. Du må være med der, Ødegård. Det er perfekt, det er en kontringsmulighet. Og du gidder ikke være med, Ødegård. Første omgang får strik. Total fiasko når det kommer til raid. La oss se, du er lei deg også. Ok, la oss prøve å score uten raid da. Skal vi se om det går, hæ? Skal vi se om det går? Ja, ja, bra det, Ødegård. Ja, greit, Messi, Leo. Der ja, Ødegård, ja, deilig. Pent, og bang. Ja, se, det går jo ganske greit, men å score raid er umulig. Da har vi en scoring i hvert fall. Skal vi prøve å få en assist også, sånn at vi er litt på kjøl. Men jeg trenger raid, Ødegård, jeg trenger raid. Ok, Ødegård, ja, prøver oss på noe greier her. Han gikk rundt to ganger, han. Ok, helt hjem. Sånn, ja, ta med seg den hjemme.
skjønner sikkert ikke en dritt av hva jeg driver med. Jeg skjønner jo for så vidt ikke det jeg heller. Nå er det stor strekk i laget mitt, JJ og Kocha av alle mennesker. Det er ganske fett valg, det skal jeg respektere. Men det er så stor strekk at hvem som helst kan score, han inkludert. Heldigvis har jeg en Alex Tejes, en nyervervelse. Og her har vi Ødegård. Nå er det masse rom her, Ødegård. Nå er det masse rom. Jeg driter i hvor sliten du er. Nå må du bare kjøre på, boy. Nå må du bare kjøre på. Det her er ikke gærent i det hele tatt. Her har vi sjansen. Her har vi sjansen. Her har vi sjansen. Høyrebein ditt! Det funker jo ikke, det er kjempedårlig. Se hvor høyt han står da, hvis vi bare kan komme gjennom ett pressledd her. Så hadde det vært helt nydelig. Sånn som, nei, hva skjer med forsvaret mitt? Å, herregud, for en helt du er, David Luiz. Altså, nå lukter jeg kontringer, og en total feil fra David Luiz. Han går liksom fra zero til hero på 2 millisekunder da. Drogba, å, se på det touchet der da. Se på oksen fra elfenbenskysten. Å, det er et så dumt touch, hvorfor gjør jeg det? Ok, Ødegård, nå kjører vi, Ødegård. Nå drar vi han, sier snakkes til Rafa Varane. Så bare går vi igjennom. Hæ? Nå tror jeg det fort kan bli scoring. Nei, da, David Luiz, han er en kjempebank i forsvaret der. Så har vi Ødegård. Nå er det ikke mange som er defensivt for hans del. Jeg har brukt den finta her 3000 ganger, og han går på den hver gang. Der er han bare flaks. Det blir jo for dumt, altså alle gutta står og ser på. Jeg kan telle på 2 hender hvor mange som er så dumme ut i denne situasjonen. Men det går fint så lenge vi har Ødegård her, og som er klar til å ta et lite raid. Deilig gjort, det er veldig deilig gjort. Veldig deilig gjort. Skal vi se om du bare kan herre litt da? Ja, da var den kampen over, og en scoring fra Ødegård, det er greit, men det er ikke nok. Jeg må bare ha det raidet, det er det jeg må ha. Ok, et helt standard Premier League lag, funker for meg. Start med raid, skal vi se her nå, kan du sette standarden tidlig, Ødegård? Ja. Det er ikke gærent altså. Her kommer Anthony Martial, boom! Han sklir jo gjennom duden min! Nå kommer det å score også. Ja, full kontroll. Null stress. Den er ikke dum. Ok, Ødegård. Skyt da! Ok, det er en greit forsøk. Ok, Ødegård. Hva skal vi gjøre her nå? Bam! Og så bare prøver vi. Ja, ok, greit. Det er et forsøk. Og nå fikk jeg en helt syk idé. Altså, se nå. Corneret. Da er Ødegård i en gunstig posisjon for å gå på kontringa. Nå kunne han for eksempel tatt den, og så kunne dunket den rett opp. Men, det går jo ikke når jeg ikke får ballen. Går for så vidt heller ikke når jeg slipper i mål. Men nå kjører vi et eksperiment der. Vi fortsetter, kjører på ut her, bom. Han her skjønner sikkert ingenting, men det går bra. Hvis Ødegård får den der, Ødegård, den løper på. Jeg trenger de ballene der, Ødegård. De er du nødt til å ta, for nå rekker det å komme seg hjem. Altså, det er ikke så mange hjemme i forsvaret hans, så jeg bare prøver. Der ja, den er ikke dum. Veggspillet, jeg bare lar den der gå. Det er raid fra hjemmebanedel. Et lite veggspill er vel lov, er ikke det? Sonja! BAM! Ja, det er godkjent, vet du hva? Det er godkjent. Du sender passning, det er godkjent. Det er såpass fint at det synes jeg bare er helt nydelig å se på. Jøsse navn, men den her var ny. Altså, det er en liten El Tornado på slutten og hele pakka. Ja, det er godkjent. Jeg sier det er godkjent. Vi kan sjekke den omsider, og nå kan vi begynne å spille seriøst. Oh shit, he ain't playing. Nå player, nå er det greit faktisk. Og så, snakk om waste of opportunity. Oi, Savage Deluxe, boys. Og så kjører Ødegård, deilig. Chipper den over der. Å herregud, så du denne siste, eller? Det er det graveste jeg har sett, Ødegård, herregud. Så se på denne siste der. Det er så grovt gjort! Bra gjort av deg, Drogba, men allikevel. Det vil jeg kalle en svanepassning. Han er sånn delikat svane som bare graciøst brer seg ut og vipper det ballen bakom meg her. Altså, jeg har så mye jeg har lyst til å klage på. Altså, det er så mye dumt som skjer der. Og jeg skulle bare kommitt der. Jeg skulle bare gått ut med alle sånn hele veien. Bra, Ødegård. Kjør videre, du. Sånn, det her er ikke gærent. Herregud, det er gært. Ok, Ødegård, kjør da. Langskuddet! Det der er en fingertip save! Ok, ut igjen til Ødegård. Vi har muligheter breit. Skal vi se? Ja, vi går bare gjennom. BAM! Hallo! Ødegård er så involvert, men det er liksom ikke muligheter for å få noe mer! Hallo! Ok, Ødegård, nå prøver vi den her. Fullfør!
Det her opplever jeg som en stor seier. Retten og sletten. Vi får et drive fra en banedel og tidenes mest delikate assist. Altså, gjennom tidenes historie når det kommer til Mitch Martin, det var så fint. Endelig kan vi også sjekke av ride fra en banedel. Den var seig, men jeg føler at vi har vært i grenseland med så mange, og så hatt noen overkvalifiserte. Så alt i alt, vi er i mål med den, og mangler nå kun 30 scoringer pluss 15 assist før vi kan gå løs på superfinalen. Men det innebærer også at vi har unlocket det kortet der borte, som er hans 87 rangerte. Nå har vi også fått to scoringer og en trick assist, noe som resulterer i 3 pluss oppgraderinger. Men altså, jeg føler ikke at vi har behov for noe særlig mer. Jeg velger å bruke de på Elunosi. Jeg tenker at det er en grei løsning. Boom! Haaland er klar for action om vi trenger. Det ble åpenbart ikke 3, men 2 oppgraderinger. Men det går greit. Altså, se på laget. Det er nærmest mitt main-lag. Vi kan også eventuelt scrappe det til neste episode og kjøre på med mitt main-lag. Altså, alt opp til dere. Bare give me feedback, og så kjører vi på alt ettersom. Siste match for dagen. Vamos! Ja, jo da. Noe icons, noe wants to watch kort og det ene og det andre. Men nok en gang, sånn, ikke sånn spesielt lag nå på det stadiet vi er på FIFA. Det har jeg sagt tidligere, de to matchene og fått rundhjuling, så jeg burde egentlig noe sett. Okay, her har vi De Jong. De Jong, du bare sender den over til Messi. Du selvfølgelig gjør det. Den er ikke dum. Så har vi helt inn på bakste. Didier Drogba! Den setter han 10 av 10 ganger. 10 av 10 ganger setter han den. Didier Drogba, ta med seg, ja. Bra gutta, bra gutta, bra gutta. Her har vi, å, Messi. Leo, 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 Leo. Der, ja. Drogba! Boom! Det er powerheader rett inn i goalen. Altså, det er akkurat den Drogba skal, vet du. Bare inn og bare BAM! Nykken inn. Ødegaard, ja, det her er ikke dumt. Det her er slett ikke dumt, min gode mann. Se på han da, se på han da. Her, han dribler og dribler og dribler. Og da mister han ballen egentlig, men han får tilbake. Hallo, han blir mobba. Ja, ja, selvfølgelig går den inn. Og så hysjer du meg? Holy shit, han her er toksik. Åh, kjør da, Messi, kjør da, Messi, kjør da, Messi. Åh, vet du hva, vet du hva, vet du hva, det her har du gjort deg så fortjent til. Hæ? Du hysjer ikke meg uten konsekvenser, og hvorfor er vi inne i tribunen, Drogba? Det her gir null mening, ok. Legg deg! Nå kommer hysjen. Nå har vi lagt lista her, buddy. Nå blir vi bare ufyrselig begge to. Hva i alle dager skjedde der? Hæ, hva er det der for en frisparkvariant? Og, nei, nå har han forheksa ballen, nå har han forheksa ballen. Hva? Hæ? Det der er sånn heksegreier. Jeg gidder ikke, jeg nekter. Så jeg prøver å fortrylle meg med dansen. Oppi presse, boys. Oppi presse, boys. Oppi presse. Den har vi. Åh, bra det, Messi. Bra det, Messi. Se på Drogba. Se på touchet. Hattricket. Åh, så redder han den. Herregud. Men vi er ikke ferdige. Vi er ved det, ja. Drogba, Drogba, Drogba. Ja, der, ja. BAM! Den sitter, vet du. Nå sier jeg bare sit down, fordi den er mye finere enn alt du har skåret sammen. Altså, han bare går igjennom forsvaret mitt. Kjør da, Drogba. Hæ, der, ja. Bra, Drogba. Bra, Drogba. Fortsetter vi? Fortsetter vi? Er det noe som vi har? Ødegaard, vi har! Ødegaard! Den har vi, De Jong. Bra, De Jong. Og så har vi Drogba her. Vom! Det er så godt gjort, Drogba. Det er så godt gjort, Drogba. Ja, og nå tror jeg nesten ikke at jeg fikk det. Ødegaard, vi prøver oss igjen. Kan du score nok en episode? Skal vi se, bam. Ja, den er ikke dum. Jeg liker det. Jeg liker det jeg ser. Jeg liker det jeg ser. Jeg tvelger! Det er jo helt dumt! Nå er jeg så mektig forbanna at det er Stoichkov som får den ballen nå. Det gjør meg enda mer forbanna. Stoichkov fikk 9,6! Drogba fikk man of the match! I dag har det spillet her frustrert meg mektig mye. Men da står vi på det laget her. Jeg føler at vi har maksa ut egentlig alt vi kan gjøre med laget rundt Martin. Og ja, hvis dere er gira, så kan vi godt rokere om på det aller meste. Bytte ut her og der. Altså, jeg er med på alt, fordi det er et eller annet som mangler akkurat nå. Og jeg fikk ikke fullført noe av det som var på Rivals-planen, fordi vi tappte samtlige matcher i dag. Så jeg tror rett og slett at nå må det jobbes off-cam og ta det derfra. Si meg hva dere tenker om det. Jeg føler i hvert fall at det er det vi må gjøre nå, for nå er det aller mest fullført. Vi mangler et par målinvolveringer, det er det vi gjør før vi kan gå løs på superfinalen. Men vi trenger Ødegaard sitt 87 rangerte kort før vi kan gjøre det. Så jeg føler at det eneste vi behøver å gjøre nå er å grinde for å få det. Gi meg deres tanker, dette var i hvert fall episode nummer 7 med en helt rå assist. Jeg bader på at jeg bare skippet og ikke fikk se replay av den, for den var grå. Mi nombre es Randole, y tu es una le. Igjen da, og håper dere har en fantastisk dag videre, og så snakkes vi til en ny episode rimelig snart. Toodaloo!